Nei, så jeg går. Det er mange attraksjoner i årets båtlag. En av de store attraksjonene er bare noen få centimeter lange. Kanskje litt kortere i bredde. Og det tilhører altså den mannen som er nå følger, nemlig Tormod Skavlan, som har i løpet av turen utviklet noe som vi sannsynligvis aldri får se maken til i brodd. Ja. Skal vi komme med den introen til? Hver dag er det sånn at alle vi spillere vil gå og kjenne på den. Kan vi få se han nå, Tormod? Kan nå resten av folket få lov å se han? Du. Barten, som alle vil se. Det har man. Ja, men det legger jo ikke ut. Hva har du tenkt på, Tormod? Nei, altså, mitt store forbilde er jo Bjørn Borg, da. Jeg synes han ser ganske så bra ut. Har ikke han litt skjegg også, han? Jo, men det hadde jeg i begynnelsen av turen, så jeg prøver å gå innom alle pokene som han var i på sin storhetstid. Hvor mye skal du la han vokse? Tenk å ta en seriestak cirka en måned. Mm. Du vet at i Trøndelag for eksempel, der legger de en liten sånn snurr på begge sider. Er det også en ny planene? Nei, jeg føler ikke det er noe for meg. Jeg holder meg til Bjørn Borgsen ja, perfekte bart, vil jeg si. Martin Orbø, er han perfekte? Nei. Hva synes du om barten? Han er nydelig. Han er så frekk. Han skulle hatt litt, han skulle hatt det der kvita på han. Ikke brunere. Yeah.